et helt kjøtt ting I morgen som kommer til med en trillig om alt arbeids. Det har du vært til godt møte I vikskiften? Ha? Jeg har vært til nek møter. Jeg har vært til jalla møter. Wey, alt flyr, alt for svingande et linje, og næsta le, og næsta vittnesborer, og som at det var herlig, det runka jeg tror I. Halleluja! Altså, man rusaur og drukken 2 dager, og så får ruseren av, og så det atter her. Glem til næsta vikskifte. Hva skal hatta Helt du hatta var andalit? Jeg vet ikke hvordan det vimmar, altså. Det så ikke på at det som stinkande kjøtt. Altså at innskja seg at her, vet du hva blir rusa ut der av sånn her? Kjenslenar, sykan, salen. Kanskje henta andalig ting, men til at du tror at her bare fyrir du vet at du måste hava sort hei, det sjukklighet. Ta I Paulus og Silas har du vært en lenga missionsfyr, så det som var kommet atter, hva skal fra gjøre nå, og lette kom fra atter og styrsta mannjøtene som vi da var grunnlagt. Hvordan heldig du tar gjør du kom der her med en gitar, da? Hva skal vi synge? Ja! Alt oppa flikk var pura svagt. Bitte man så det skots mannjøt, iver høver ikke. Hva skal jeg suttje på det der? Jeg vil være sterkur, solidur og fastur, så skal du kjenne vårt og kvært læruna. Bibelsko læruna, sannløykan, du skal øye han og vite han og ikke vikast. Så hev du en baten, så vårt du hva du trust. Kristna tryggven standa og I trunne, til at tryggva og vita avvist ting som og så. Hese tingen og alutande. Jeg har lært dette og Guds åre. Ikke bare en verse her, og hørte du en vittnesbord her, og en sangorsida, bla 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 bla. Humbuk. Bibelen lærer at her. Guds år lærer at her. Dette så. Fastur. Så kan du gå for å møte øyne for måneden. Og stadigvæk være fastur. Jeg har hørt negvar klapparar og pinsar snakk om det. Merskilt det, man vil til å godt møte leier kvöld. Langt og tørst det, så man atter tørrur. Hvor det så? Jeg vet at det ikke. Nei, det vet jeg ikke. Jeg forteller deg nå hvor det så. Du tider nekker ruseier, sverreier, kloddar. Kjenslurikner, kjensludrivner, kjøttliger, kloddar. Atler samler. Det ikke gale vi veldig en opplevelse, men hvis kristenlivet køyrer det på det, og det skal halda deg oppe, så lever du på fløta. Du blir aldri sterskere. Nei, Guds menighet vil være bygd vi lærerne. Les Timotheusarbrøvene og Titusarbrøvet. De skriva av en apostle til en hyra. Hvordan han skulle støyre menighetene. Legg der øyne vi. Hvordan ofte nevner Paulus Guds lærer og Timotheusarbrøvene? Det I heilen. Guds lærerne. En tar vi opplesing. Legg der, inntil komme, legg der øyne vi opplesing. Lesa, at bare komme sammen og høyre skriften av listene. Høyre da, minnes da, vite da, og til vårt høyre da. Og lese hans brøv og sånne, til vårt da. Ikke til at man imot det veldig opplevelsen og høven andaligen hatten, og at det kan også være satt at hele anden mektig alle steder, vi var veldig høyt oppe. Men så må det være sammen vi
hvis rødt lærer ikke etableret og utekere mitto, hvis ikke røyn sånn prætikan av Guds åre ganger fyrir seg, hvis det bare sjanker og glimper og glammur og krokodilletar og sålesna vært i halvfjersen og altså og ditten og datten kvöld hatt vi se hatt stinker steindet hatt fredgas hatt latergas stein hamrande det. Tid som køyra møter på han av at han titter og blåster. Det bygger ikke godt som han i høyd. Og at han fyrir filler. Det stender ikke. At han bestender ikke. Tid han gav visdom. Paulus har ikke givet ikke noen heraklapp og sagt at det er veldig menn. Han spurs hvor forganta det kun. Hva feila det kun. Og et godt møte hever en grundiga gaua talo som fyrir djupt inn i året, men som drever sannløygar ut, og som øysene, du veist, det bygger opp, styrker, vaskar, Guds år, vaskar, og så kan det hava veldig en sang, kaursang, og veldig en vittnesbord, alt det her, som det stender i 4 Korint 14. Guds det at brøver tar det kommer sammen, så over øynene tale, eller øynene lære, øynene tung, øynene tøying, øynene salm, Vi tar bruk for øtlensene her. Men hvis vi ikke tåler henne høylene og lære, så vi laudikerer, og til hva det er. Laudikerer. Tant høy vil komme, ta det ikke vil jeg uttale henne høylene og lære, men det skulle håpe at seg selv fralærere, og det her var kittland i øyre. Det ville bare kittlast. Ta det kjøtt! Skal kittlast, og stimprast, og gledast, og det skulle det bare raumafløta, bare fløta og raumafløta, så det var kandifloss. Og løyere som gjør at det her for folk, tar ikke gav for folk. Tar øy helt godlige. Kvann tar elska seg sjálvar, du tar få en rikvar kjøttlion folk at rætsar, og til tar vilja, tar gjerra det tøy tar tro at vera mypunktet, og vera staurer ut av mitto. Og slukt helt bara 20-30 år, til at du hever en sånn sauna av folk som på handavatan, det skal ikke til for at det er alltid fyller. Det skal ikke til. Du er folk kjøttligt. Folk ber ikke andans frukter, det er ikke djupt og i andan, det er ikke andan folk i vrøver. Det er klandersamt, det er ønt, det er svart eie, det er fullt i hetre og øvund og bæktale og alle fænaskapet. Jeg har langt siden sett det. Og så øydes hatta for jeg vet det mest andalige, hatt det mest kjøttlige. Hatt det frukten av fjersen, kjattekon. Gjør så vel.